alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Overwatch-video på min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal jeg lett vise dere oppskriften på seier, på hvordan dere kan bli beste nordøver, bare rekke all noobs i spillet her. Ja, det er sånn man gjør det, vet du. Forresten, jeg vet at det er jævlig mye rot bak hermen her på f***ing Oslo. Så bare ignorer det her, bare ikke se på det. Bare se på vakre ansiktet her, så går det bra. Å, Jesus Kristus, nå starter vi jo. Å, fytti katta drama i resteblottene. Ok, så oppskriften på en enkel og super seier at du må være med Kree. Dere må ha accuraten. Dere må liksom være så selvsikre på dere selv. Og dere må ha så mye selvtillit i livet at dere må virkelig velge med Kree. Det var i alle fall McCree ikke en spiller for meg. Og hvis dere ender opp i en match som meg, hvor det er nesten bare DPS, så setter jeg ned og protester. Fy flate, du, kompis, skal ikke skifte karakter. Du skal være McCree. Altså, det er ikke tale om du skal ta og skifte der. Du skal være McCree. Så da rykker vi ut, og vi går til høyre siden, selvfølgelig. Vi ser på hvordan de har suttet opp. De har suttet Orisa, de har Reinhardt, de har også Symmetra, og sånn, så de har også en teleport. Vi må jo selvfølgelig også klare da å rykke inn. Skal vi se, nå skal jeg ikke dra. Hjelp meg! Så hvordan skal vi komme oss inn her, enkelt og rett? Jo, Genjin går over. Ok, vi gjør sånn. Gjør sånn, halvkompis. Og så stikker vi bare vekk. Han blir jo selvfølgelig healet av mølet sin, da. Hjelper det? Nei, det hjelper ikke. Ok, nå virker, nå virker, nå virker. Ok, må vi også ta ut. Vi må selvfølgelig... Hvorfor står han der? Der? Det er den mest dårligste plassen. Jeg får vondt i hodet. Dette er cringe. Så får vi bare strømme på. Enkelt og greit. Som dere sikkert ser, sånn at det er folk på objektivet. De selvfølgelig plasser ut en sånn teit greie som den der. Winston er også. Våres target priority er helt selvfølgelig. Mercy er liksom... Han skal ta ut. Han er ut. Kaste den der. Oi, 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 Winston, jeg trodde du skulle ta meg, men det gjorde den ikke. Vi har Soldier her, vi har Soldier. Fy flate. Hjelp meg, hjelp meg. Vi har Soldier og Reaper. Igjen. Kan ikke den kisen her noe annet enn å stå og campe? Ja, det er det jeg snakker om. Ser dere der? Ser dere den der greia oppe på toppen, eller? Den bare kommer sakte, men sikkert opp. Sånn at de kan gå til objektiv. B. Selvfølgelig. Det er det jeg snakker om. Dette, vet du, vet du? Men det blir jo lettere for oss da. For nå har jo selvfølgelig jeg ulten. Og hvor skal jeg bruke ulten? Jo, jeg skal bruke den til å pone noobs. Og der er han igjen. Ta han ut, ta han ut, ta han ut, ta han ut. Det er ikke noe bedre enn det krisen kan gjøre, eller? Nå står og prøver på tull med det her. Å, jeg var med. Nei, greit. Da tagger jeg bare meg selv her, bare. Og nå bruker vi ultimate, og vi skal selvfølgelig rykke inn, eller jeg får prøve å bruke ultimaten her. Sånn, bare kom ut. Bare kom ut nå, herregud hvor lang tid den tar på den her. Vi tar han ut i alle fall. Super, greit, enkelt. Reaperen, hvis du kommer bak meg nå, så får du en heftig smekk på pungen din. Jeg bare sier jeg. Vi prøver det, eller? Det var bæsjen nå, ja. Klarer den å komme så lenger? Nei, han gjør ikke det. Kom igjen nå, få ut dem, få ut dem, få ut dem. Å herregud, hvor mange, å herregud, å herregud. Så dere der, så dere der. Ultimate, bare bang, bare bang shot, motherfucker. Er det hypp å bli skakk, eller? Fy flate, hvor jeg... Åh, jeg eier den. Jævlig nice. Og nå, nå har vi samlet som et team, det her er perfekt. Det er noe som et familiebilde, eller familiereunion. Åh, det er så perfekt. Nå har vi samlet hele teamet, vet du, i alle fall nesten. Og nå skal vi bare barge inn og bare vise hvem som er best her. Ikke sant? Men først må vi bare få ut den der forbannet, heslikte greierne her. Og vi har bæsj på toppen nå. Hva gjør bæsj oppe der? Bella Bastion. Bastion! Altså, kjenner min her nå, kjenner min på det her hemmelige mørkerommet her nå. Så tar jeg dem, da bare kaster jeg en flash, og så er det bare bang ut, kompis. Da bare rett ut, bare snakkes, bare snakkes. Har vi bæsjen igjen, og det er Orisa, de samarbeider plutselig også nå. Og det er ikke en måte på alle hvordan de skal samarbeide, eller? For nå er luringa. Skikkelig luringa også. Men nå har vi snart ult også. Så fort hele laget mitt tar og fokuserer på den som er i midten her nå, så går vi bak til dem. Vi bruker ulten, de har ikke en sjans, de bare... Heide bia! Og så tar vi dem ut. Ok, nå er det jo ingen her da. Hva skal vi gjøre egentlig? Hva skal vi gjøre? Skjer meg? Ok, jeg tror ikke skjer meg. Ok. Hjelp meg! Hjelp meg! Det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra. Så der, det var Torbjørn som tog den ut, men det var som skulle egentlig ta ut da. Det går bra.
Der har vi deg igjen. Åh, og så tar du og bruker sånn. Nei, jeg er feg egentlig. Jeg er feg. Åh, jeg er så feg. Jeg heter Reaper og jeg er superfeg. Og så kommer Bashen bak selvfølgelig. Og nå vet du, nå greier det. Vi bare, kom igjen nå, progressen blir så bra nå. Vi er allerede halvveis, De kjemper som bare det. Eller kanskje ikke sånn bare det, for da mistet vi dette pointen. I alle fall andre. Men det har jo ikke noe å si, for jeg har jo ulten, vet du. Noravien har ulten igjen. Og hva hjelper det? Jo, det hjelper til store grader også, faktisk. Der er tørrenten ut. Enkelt og greit. Bashen da. Åh, jeg ser deg, Reaper. Ikke prøve, heller. Han der er feg, altså. Han der er superfeg. Nå brukte jeg ulten på feil grunnlag, så å si. Åh, kudde du! Er du seriøs? Hele laget mitt ble eliminert, og vi har et halvt minutt igjen. Her kan vi sånn helt seriøst ikke ta opp. Da blir jeg grinet, da blir jeg furtart, og dere vil ikke oppleve meg heller når jeg blir sånn her. Ikke... Nei, dere vil ikke, rett og slett. Så i bæsjen da, selvfølgelig. Kan ikke du gjøre noe annet, du? Kan ikke du få noe som heter playerskiller enn å gjøre det, og bøh! Nå vet du, nå er vi jo hele teamet her, og nå har de ut ulten sin nå. Det er jo steinbra. For nå, bare, nå må vi egentlig bare gå inn. Vi har 6 sekunder igjen. Vi må bare barge inn, rett og slett. Sånn. Vi har ikke noe sjans. Så bruker han ulten min selvfølgelig. Nei, det der gikk ikke. Det der gikk ikke. Rett og slett ikke. Og så går vi selvfølgelig over til Defend, og her har jeg da valgt Diva. Og hvorfor har jeg valgt Diva? Jo, for at det er en strålende, det er en briljant. Jeg kudder ikke, men det er seriøst en av de mest fantastiske tanksene som du kan da finne når du spiller da Defend. Så da, selvfølgelig så mister jeg mekken min på grunn av at den Reaperen står selvfølgelig og kjemper bak hjørnet borti der. Jeg blir jo så oppgitt, vet du, av denne fyren her. Så da, vi bare kjører på. Oi, du, herregud, nå må du roe ned denne her rassebanen dine, kompis. Så kjører jeg, bare fokusere på meg, det er greit det. Nå kommer Mercy bak der, og selvfølgelig så må absolutt alle sammen stå bak denne skjoldet der. Og hva som skjer nå da? Hvor er laget mitt da? Hvor er laget mitt? Jeg kan ikke gjøre noe, vet du. For at, hvor er laget mitt? Hva skal jeg gjøre når ikke laget mitt er engang? Og de strømmer jo bare på objektiv B, selvfølgelig. Det ante meg utrolig bra. Hvis vi går bak dem, så her, og nå kommer de igjen. Nå kommer de. Prøver, og vet ikke hva jeg prøver på heller, men det er ikke en måte på heller. Den der, skal vi se, jeg må bare komme meg vekk, rett og slett, da. Jeg må bare stille opp, for nå har jeg ulten min. Så kommer Genji opp etter meg. Det er ikke en måte på heller, absolutt alle sammen er jo her. Der, da tar han ned. Kjempebra. Vi har noe tatt over her nå. Reaperen er oppe der. Oi, det var jo der ikke helt meningen da. Skaden der, Reinharden her. Skaden. Få ham vekk. Der, ja. Akkurat da. Kom igjen da. Hvor er folket? Hvor er dere, folkens? Hvor er seriøst laget mitt hen? Jeg må jo seriøst knuse alle sammen alene. Jeg må fikse denne skitten alene. Men en ting da. Som er faktisk ganske utrolig, at jeg klarer faktisk å knuse de fleste her. Så si utrolig bra, det er helt overraskende. Skal vi se, du får bare prøve deg. Reload da, kompis. Kom igjen, herlig. Og nå er vi på pointet igjen, det kommer bak her også. Jeg tror sikkert han revivet Reaperen. Jeg er litt usikker om Mercy gjorde det. Torbjørn laget for turrets, det er helt unødvendig at vi har det. Ja, det er rett og slett ikke noe vits. Så bra vi ikke har han så lenge heller. Han satt på Torbjørn. Ja, greit. Der er en fin plass. Kjempebra. Jeg setter den bak der. Ok, så kommer jeg bak hjem. Der da. Genji, kan ikke du bare gå ned da? Nei, greit. Det ville du ikke. Ok, det er greit. Kjempebra. Da fikk vi ut dem. Nydelig. Faktisk første gang det har skjedd. Jeg gjør noe bra her i matchen. Det er bra, kompis. Det er bra. Herregud, jeg må bare high five, kompis. High five. Kom hit. Kom til pappa. High five. Og bytte en ulten inn her. Det skulle han jo ikke ha gjort da, han skulle ikke ha blitt ulten inne der, for nå var det en waste da. 2 minutter og 20 sekunder igjen. Mekken er tilbake, folkens. Dette går bra, dette går strålende. Og de har fått Rawdog. De har fått Rogan Rawdog, vet du. Skulle du si Pocket Reaperen, men det var det jo ikke. Ok, du får prøve deg. Jeg smekker litt annet og skyter deg, enkelt og greit. Se her, du får ikke til det, kompis. Det er jo så lekkent. Nå trenger jeg healing også. Hvor er healing? Her er healing. Men ellers, hvor er den da?
De har jo ikke engang en Murders eller noe sånt der. Og dem er på, vet du, dem er på. Reaperen er på allerede. Rollingen kommer også. Selvfølgelig, det ante meg. Vi går bak dem. Enkelt og greit, skal vi se, vi gjør sånn her. Det der hjelper ikke, vet du, det der hjelper ikke. Oi, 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 det er ikke bra, det er ikke bra. Jeg har ikke nok heal, vet du, jeg får jo ikke healinga. Jeg ønsker skutt å si. Og nå, vet du, nå kan det gå litt skjevt rett vest, vet du. Nå kan det gå litt rannet skjevt, som jeg ikke ønsker det. Se der, ja. Det var akkurat det jeg trodde. Akkurat det jeg trodde. Nå bare skytte oss respawn igjen. De kommer strømmende på mot pointet. De skal ikke langt også, for de tar over. Jeg må bare barge inn, jeg. Så å si, klarer de å ta det alt sammen. Klarte de det, eller klarte de det ikke? Det ser ut som vi har kontroll over pointet. Det har vi. Nydelig, nydelig, nydelig. Men Sarah er jo der. Sarah må vi ta ut. Vi må ta ut Sarah. Og Mercy. Vi har Mercy og Sarah her. Det er jo litt farlig. Herlig. Reaperen gjør faktisk ganske noe bra her også. Og tøffa av Mercyen. Tøffa av Mercyen. Det er en sånn ting som skjer en gang i livet, og det er that's it, liksom. Men nei da. Her da, takk. Denne var jævlig bra kast, egentlig. Bare synd at jeg traff henne. Jeg hadde den en gang. Jeg bare kaller på healing hele tiden nå. Skal vi se, Fara, vi bare smekker deg, kan vi bare smekke deg? Nei, vi skyter selvfølgelig, det gjør vi. Og så har vi Genjin. Så har vi Genjin. Genjin må ut nå, Genjin må ut. Genjin må ut, sånn. Der. Nei. Nei. Kødde er du? Jeg skulle jo kaste inn i den mekken der. Er du seriøs? Er du seriøs? Det der var jo ikke meningen da. Jeg skulle jo bare skynde å kaste mekken. Så at de ikke klarte det. Vet du, jeg er rett og slett målløs. Jeg trodde seriøst vi skulle vinne det her. Jeg trodde det skulle være barnemat, rett og slett enkelt og greit. Men det var det jo rett og slett ikke. Men uansett, nok om det, i alle fall, jeg håper du digget videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en tommel og gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har hørt det før av. Ta gjerne og følg meg på Facebook, ta gjerne og følg meg på Instagram, og legge meg til på Snapchat. Du vil linka i beskrivelsen til deg. Så mye mer lastere for deg. Så får du ha en fantastisk god dag videre, kompis. Da snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.